samfunnet trenger jo ingeniører for det at for å kunne utvikle seg, for å kunne finne på nye løsninger som gode nok, så trenger de folk til å planlegge. Jeg startet på elektroingeniør her på grunn av du får muligheter som mye større enn det du får som elektriker. Det å kunne måtte tenke nye ting og ikke bare gå på en rutine, så synes jeg automasjonsbiten ganske interessant. Det PLS-styring, en heis opp og ned, en motor som skal gå rundt forskjellige retninger, og det kan være avanserte systemer. Og så synes jeg også elkraftbiten interessant, med høye spenninger, motorer, forflytning av elektrisitet, vannkraft, kraftproduksjon, den biten. Y-vei, det går ut på at du har fagbrev som innenfor ditt yrke, og så kan du gå videre på høgskole uten å ta allmenn påbygg eller ta forkurs. Du sparer et år på det minst, og du får en kompetanse som bedre enn det du får med å gå vanlig allmenn vei, mener jeg og mange andre bedrifter. Som ferdig elektroingeniør så har jeg muligheter overalt. Når jeg ferdig, så har jeg lyst til å jobbe med det jeg har jobbet med før, men på et høyere nivå. Jeg har lyst til å jobbe med industri, jeg har lyst til å jobbe med planlegging, prosjektering, finne på nye løsninger som gjør at du kan få en bedre løsning på en industriplass, sånn at du kan få fleksibilitet og et bra elektrisk anlegg rundt omkring.